Hei og hjertelig velkommen til Dagsorden den 13. mars. I dag er det onsdag, så da skal vi snakke litt om klimagalskap og klimahysteri og tull og tøys. Og da er det jo alltid kjekt å ha med seg Kent Andersen. Så velkommen, Kent. Takk skal du ha. Da er vi tilbake igjen. Ja, ja, vi skal begynne med, vi skal innlede med nok en herlig historie fra batteribileventyret. Og det er jo det amerikanske selskapet Fisker. Altså de leverer sånne elektriske pickups. Jeg vet ikke om det stemmer, Kent, det får du korrigere hvis du husker det, men var det den bilen han Biden drev og kjørte rundt i og var så fornøyd med? Det vet ikke jeg, altså, men jeg husker han kjørte rundt i en sånn elektrisk pickup og skrøyt så fælt. Men det går jo ikke så bra da. De har altså 463 millioner dollar i underskudd etter et salg på 200 millioner dollar. Altså, det vil si at de har kostnader på 663 millioner dollar. Inntekter på 200 millioner dollar. Og derfor er det jo krise, og aksjekursen har stupt 90%. Og ja, du kan ta, vi skal ta det ikke så veldig langt om dette, for vi har snakket om batteribiler nå flere uker på rad, men vi må bare nevne hver gang det skjer noe sånne morsomme ting. Ja, dette er jo nok et, Fisker er jo nok en av disse nye bilmerkene som dukker opp, sånn som akkurat som for eksempel Polestar og sånt noe, som dukker opp som en følge av at selvfølgelig Tesla har dukket opp fra ingen steder for 10 år siden med sin Roadster og så videre. Og dette er en sånn stor suksess, og mange sammen hiver seg på, og grunnen til dette, det er jo først og fremst at den europeiske bilindustrien og bilindustrien generelt, de har altså aldri laget batteribiler. Og det politikerne da har gjort, det er jo å starte egentlig en helt ny industri. Altså, det ser ut som å lage biler og lage bil, men det er det ikke å lage en batteribil. Det er noe helt annet enn å lage en drivstoffbil. Og de europeiske bilfabrikkene, de har jo bygget seg opp en kjempemessig forretningsmessig fordel, og gjennom evolusjon og utvikling og markedskrefter og alt det der. Og så sier politikerne at nei, nå skal dere begynne å bygge batteribiler, og det betyr i realitet at man nullstiller hele markedet, og det betyr at hvem som helst egentlig kan starte opp fra null. Og det er grunnen til at Tesla og Polestar og Fisker og mange andre bare kjære kinesiske bilmerker Angmas dukker opp i Europa og starter. Og det utkonkurrerer da selvfølgelig, altså der har jo selvfølgelig europeiske bilfabrikker en kjempe ulempe, for de har jo ikke lyst til å bygge disse batteribilene, de er nødt til å gjøre det. Men Fisker var en av disse i Amerika, og det er klart at de har lovet store subsidier og stort salg, så de har altså satt seg friskt med sin Fisker Ocean, som er en SUV, og så skal de lansere da en sånn lenge etterlengtet pickup, særlig for det amerikanske markedet, for der er pickuper veldig stort. Ja, det går ikke så bra. Som de fleste andre av disse nye bilmerkene, så går ikke dette så bra. Det er klart Tesla har en kjempefordel, for de har holdt på i over 10 år, og kanskje mer enn det, 15 år. Og de har selvfølgelig en kjempefordel, fordi de har logistikken inne og sånt, og disse andre, de starter altså på null. Og en merkelig grunn, så driver altså mennesker og kjøper disse ukjente bilmerkene. Det er veldig, veldig snart, fordi det strider egentlig mot all markedskunnskap, for dette er en kapitalvare hvor folk vil søke trygghet, og i stedet så flyr folk rundt og kjøper Ching Chang og Hum Chang og Gud vet hva disse bilmerkene heter, og kjøper dem som gærne, og tror at de får kvalitet, og så det gjør de ikke, fordi de får jo da selvfølgelig masse problemer fra ny bil, helt fra ny bilstatus, og det er helt nytt i bilverden i Europa. Det er at altså nye biler tidligere hadde aldri feil. Det var så sjelden at det var ikke noe å snakke om engang. Men så nå er feil på nye biler blitt vanlig og blitt en snakkes. Det er nesten noe man forventer, og det er klart at det. Så det går ikke så bra for Fisker. De håper på en samarbeid med Nissan, men de har ikke noe å vise til, så aksjekursen stuper, og de trenger da disse pengene fra en investor for å kunne gå videre, og ingen vet hvor det ender opp. Så det blir jo fest for de 300 som har kjøpt Fisker her i Norge. Yes, sånn er det med den saken. Store løfter og store visjoner. Vi skal ikke gå videre på det, for at det har blitt litt mye batteribiler nå, så vi går videre umiddelbart til
neste tema, men vi kommer helt sikkert til å returnere når neste elbil eller batteribilfabrikk er i krise. Ja, det men, kommer nok. Men du vet, alt skal jo reddes, alle skal jo redde verden nå, selv gips. Ja. Dette her synes jeg nesten er så morsomt at jeg holdt på å le meg her da jeg leste artikkelen. Altså. Ja, altså det er jo morsomt når man står på et sida. Jeg er en storleverandør av de leverer gipsplater til byggebransjen, og byggebransjen i Norge er jo i full krise. Det har vi jo skrevet om flere ganger, ganske nylig, og siste rapport. Og da er jo trikset å lage noen sånn klimavennlige gipsplater, basically. Og det går heller ikke så bra, Kent. Nei, det gjør ikke det. Gyproc har jo vært store på å levere gipsplater i den norske byggebransjen, og de har gjort det veldig bra og tjent bare bra med penger. Men selvfølgelig så har de også blitt grepet av den store klimabølgen og dette faktum at politikerne nå innfører klimakrav til nye bygninger, og dermed har de satsa altså på klimagipsplater, nemlig Gyproc Klima. Og dette er selvfølgelig gipsplater som er dyrere enn alle andre. De er selvfølgelig prikk like gipsplatene de lagde før. Det er ikke noe forskjell på dem. Bortsett fra at det da angivelig er litt mindre CO2-utslipp. Altså det er en metaverdi i disse. Det er litt sånn magisk verdi i disse gipsplatene. De har altså mindre CO2-utslipp, mens gipsplatene er prikk like. De er bare mye dyrere. Og det må det være, fordi altså, Gyproc de har brukt altså 300 millioner kroner på å elektrifisere fabrikken sin. Og de har fått 71 millioner skattekroner fra alle seerne våre til å bygge om og lansere dette produktet. De fikk det fra 71 millioner fra Enova. Men det var jo dekka jo ikke regningen, og styret i Gyproc AS de fant altså ut at dette var en glimrende idé å bruke 300 millioner kroner på å gjøre fabrikken klimanøytral, fordi etterspørselen etter klimagipsplater vil jo eksplodere. Nei. Det skjedde ikke. I stedet for så møtte da altså byggebransjen MURD, og antall igangsatte boliger er nær halvert og på sitt laveste siden lånekrisen i 1992, som kom som en følge av børskrakket i 1987. Og hele næringssiden da, for å bygge og anlegg, de sliter da med inntjening og konkurser, og det er nesten en katastrofe. Det er så stort at man prøver å... Man prøver selvfølgelig å late som om dette går kjempebra, og at det bare er en fase, men det er... veldig, veldig store problemer der ute. Og da ender man selvfølgelig med at de som er igjen og bygger, de vil selvfølgelig bygge så billig som mulig. Det er viktig. Og dermed blir pris helt avgjørende for byggematerialer. Og siden Gyproc gips er nøyaktig lik alle andre gipsplater, det finnes ikke noe forskjell, så velger man det billigste. Og da ender altså Gyproc med å miste salg, og så står de der med stadig dårligere. Og nå er det da blitt oppsigelser, eller i hvert fall permitteringer, og de har måttet gå til skritt. Så de er altså i finansielle problemer rett etter at de har satsa 300 millioner på klimagipsplater. Og det er noe, jeg vet ikke, det er noe symptomatisk over dette. Det er det. Det er mye å lære av det, men sannsynligvis lærer alle sammen for sent, og hele Norge er jo med på denne, hele næringslivet i Norge er jo med på denne karusellen, og tror at dette er fremtiden fordi politikerne sier det. Så det er en katastrofe, og løsningen da, vet du hva løsningen er? Ja, det er altså ikke å få subsidier. Gyproc-ledelsen, de ber ikke om subsidier. Nei. I stedet så ber de om at politikerne og EU de må da stimulere til mer boligbygging og mer bygging av ting og tang. Og det skal de da gjøre gjennom å tvinge alle boliger til energieffektivisering. Altså EUs taksonomi, og dette har vi også snakket om tidligere, at nå kommer denne her energieffektiviseringen av boliger, som gjør at norske boligeiere kanskje må ut med 1-2 millioner kroner i etterisolering av huset. Og det satser da Gyprocs ledelse på, det er jo sjarmerende at de har lyst til å ruinere norske folk i stedet for å ruinere sin egen fabrikk. Det er også ganske symptomatisk. Ja.
Hva kan man si? For meg, det som er litt morsomt med dette her, at det religiøse aspektet, det er nesten så det minner litt om sånn halal-velsignende mat. For ja. det står i en artikkel at de har jo hatt besøk av både ordføreren og klima- og energiministeren. Oh, ja. Altså, er det sånn at de reiser rundt og så sier de noe sånn halleluja på klimareligionsspråket, og så er det bare å kjøre på, og så offrer vi Norge etterpå, så fort som bare det? Nei, men altså, norske bedrifter er veldig snåle sånn, fordi de har en sånn tro på at hvis de har store visjoner og hårete mål, og skal bruke mange millioner på en eller annen sånn idé de har, som ikke nødvendigvis er så godt fundert, hvis bare det kommer ordførere og politikere på besøk, gjerne i helikopter, gjerne statsministeren, kommer og klipper snor, så kommer dette til å bli en suksess. Det er man helt overbevist om, og da blir det stas, og så blir det presseoppslag, og presseoppslag gir reklame, og så selvfølgelig kommer dette til å bli en suksess. Og det blir det ikke. Og ingenting vi snakket gjør. Men det var veldig stas, og ble veldig gilt. Og, veldig, det er, og Norge er jo blitt dessverre et sånt jordesamfunn, hvor alle sammen vil skåle i champagne og være venner med de høye herrer og kompiser. Og, ja. Uansett, vi skal gå videre, men først skal vi se en liten reklamefilm. Ja. Hei! Ny Dokument er glade for at du leser oss hver dag, lytter til Dokumentradio og ser på Dokk TV. Redaksjonen produserer døgnet rundt og trenger både abonnement og donasjoner. Dokument er unikt i Norge. Vi er det eneste virkelig konservative mediehuset. Støtt oss på VIPS nummer 638941. Det kan så. VIPS nummer 638941. 638941. Eller bli abonnent. Er du lokallagsmedlem? Ikke det? Nei, da har du muligheten å melde deg inn. Velkommen til oss. Ja, vi skal snakke om energibruk på grønne datasentre. For dette er jo så morsomt, for dette har jo du snakket om så mange ganger, Kent, og du skrev en kommentar hvor da du beskriver hvordan grønne datasentre, de kan jo ikke klare seg med havvind og vindkraft og solenergi og slike tulleting, for de må ha strømmen kontinuerlig. Og derfor har de da bygget da store dieselaggregater utenfor for å sikre driften. Ja. Så det er sånn man redder klima. Det er sånn man redder klima. Dette er jo ikke egentlig overraskende, fordi alle sykehus i Norge de har jo akkurat det samme. De har jo dieselaggregat i kjelleren. Fordi altså selv om vi hadde verdens mest stabile og billige energiforsyning med et overflod av kraft, kjenner allikevel at vi får strømbrudd i Norge. Veldig, veldig sjelden, men det blir nok oftere. Og derfor har alle sykehus i Norge, de har altså dieselnødaggregater stående i kjelleren, som starter opp øyeblikkelig hvis strømmen går. For det sier seg selv at hvis du ligger igjen på operasjonsbordet på en hjerteredningslogemaskin, så kan ikke strømmen gå. Da går det liv. Så denne backup power, den finnes alltid og står alltid på lur. Den står også i alle tilfluktsrom og så videre og så videre. Fordi som sagt, man må ha en backup-løsning. Nå har jo ikke dette blitt brukt, fordi igjen Norge hadde verdens mest stabile, billige, nedbetalte og effektive strømforsyning fram til for 2 år siden. Eller 3 år siden, 2021. Og nå er alt sammen ødelagt. Og grunnen til at Google kommer hit, det er jo som sagt at vi fortsatt har den beste og grønneste kraftforsyningen. Men alle sier seg selv at å drive datasenter, det nytter ikke. Hvis det blir strømbrudd, det går ikke. Og resten av Europa, de risikerer jo nå roterende utkoblinger og strømmangel og brownouts og sånt nå. Du kan ikke drive datasenter, og derfor de kommer hit, også fordi vi har grønn kraft å gi dem, så vi kan opprettholde dette skinnet av denne reklamen om at vi er grønnere enn andre, som Google liker å si. Og samt at vi har da dumme politikere som gir altså Google alt de peker på, uten noe som helst krav tilbake. Og en av tingene Google har fått lov til, det er selvfølgelig å bygge da et backup-kraftverk.
Dette snakket jeg om på NRK Debatten. De burde jo egentlig bygget et gasskraftverk ved siden av, eller et atomkraftverk, eller et vannkraftverk, eller et eller annet som kunne drive Google, sånn at ikke skattebetalerne ble skadelidende. Men sånn som det er, så skal i stedet for skattebetalerne betale for å lage havvind, som skal løse biffen. Men Google gjorde ikke det. De stedet for søkte i Miljødepartementet om å bygge da, altså dieselkraftverk som står inner på hver side av fabrikken, og det er ikke småtterier, det er 47 altså store dieselaggregater. Jeg vet ikke hvor store det er V8-er, eller om det er 16 sylindre. Men disse dieselaggregatene, 47 dieselaggregater, de skal altså sikre driften i 24 timer med drivstoffslager på 1 million liter diesel, eller 1000 kubikkmeter, som er nok til å tanke opp over 20 000 personbiler og vil vare et døgn. Yes. Så, men nå er det jo uhyre sjelden at strømmen går et helt døgn i Norge. Det kommer nok neppe til å skje, sånn at hvor mye disse dieselgreiene blir brukt, det er selvfølgelig et spørsmål, men det er der. Og det morsomme er jo at TikTok-senteret på Hamar har jo bygd akkurat det samme ifølge våre kilder, uten at vi har fått bekreftet hvor stort det er. Og alle er selvfølgelig himmelfallende. Nei, men hvordan kunne dere? Ja, og det er jo fordi, altså, vi så jo hva som skjedde. Hva var det som skjedde når Facebook var nede en halvtime her, Erling? Hva skjedde da? Jeg fikk i hvert fall panikk, for jeg trodde jeg hadde mistet tilgang. Jeg skulle på TV den dagen, og fikk ikke kontakt med noen. For jeg har jo ikke så mange telefonnummer på min telefon, siden jeg hater å snakke telefon. Så det blir jo sånn at det skaper store problemer, da, men ikke sant? Disse dieselaggregatene er jo også sånn der halal-velsignet, ikke sant? For det er jo... Datasenter er jo klimavennlig. Jeg vet ikke hvordan det kan være det, men det er jo omtrent slik det fremstilles. Ja. Så det blir jo helt galskap, Kent. Altså, nei, altså ikke egentlig, fordi altså, som sagt, Google drives av de smarteste folka i rommet. De kom til Norge fordi de vet at da kan de skryte på seg grønn kraft med fossekraften vår. De kan skryte på seg at de har strømglede, de kan skryte, og så kommer de hit fordi dumme politikere gir dem alt de peker på, uten at det blir krevet noe tilbake. Og de visste også at selvfølgelig, det visste jeg ikke da jeg var på debatten, men selvfølgelig visste også Google at de hadde fått tillatelse til å bygge dette dieselkraftverket som står ved siden av, eller på hver side av dette senteret, sånn at og det må de ha, altså det er jo ikke noe sprøtt ved det, men igjen, det Google egentlig burde vært pålagt å bygge, det var selvfølgelig et gasskraftverk som kunne drive hele datasenteret. Det ville vært det mest fornuftige. Det er lett å bygge, det er billig å bygge, det går raskt å bygge, og selvfølgelig, Norge har jo all gassen som blir brent uansett, så da kunne vi heller levert gass til Google der, sånn, og så ville vi løst hele kraftproblemet omtrent over natten, fordi dette ville gått fort å sette opp i motsetning til atomkraftverket, og der har vi ikke uran, så... Og den gassen vi bruker, den blir jo uansett skipet til Tyskland og brent i gasskraftverk der, så alt man ville oppnådd med dette var jo egentlig at Tyskland kanskje fikk litt mindre råvarer, men det ville vært det eneste fornuftige måten å drive dette datasenteret på. Men som sagt, norske politikere er dumme og gir egentlig disse smarte folka alt de peker på. Og de får lov til alt sammen, og så blir det jo selvfølgelig sånn det blir. Og det blir nok fest, det blir nok en røykfest når de skal starte opp på disse dieselkraftverkene og kjøre. Og de må jo selvfølgelig kjøres i gang, de må holdes i gang, de må også driftes og testes jevnlig, sånn at de ikke blir stående brakk, for det tåler ikke egentlig motorene særlig bra. Så ja, det er heia Google, smarteste folka i rommet. Det er heia Google. Og det leder jo selvfølgelig da. Ja, de har gjort det galt. Ja, det leder oss jo selvfølgelig til Svalbard, som nå også skal drives på diesel, i stedet for kortreist kullkraft. Og det er jo det er sånn selvpåført problem, denne kraftmangelen i Norge, den påståtte kraftmangelen i Norge, selvpåført problem. Altså, problemet eksisterer egentlig ikke. Det er bøttevis av kraft i Norge, og selvfølgelig, vi har jo gasskraft som vi kan bygge så mye vi bare vil av. Men man driver og påfører seg altså en sånn klimatvangstrøye, som egentlig ikke vil gjøre noe forskjell overhovedet, men som er pynt for politikerne, sånn at de kan skryte på seg at de gjør det de lover. Og
Så hele Norge handler egentlig bare om hykleri og om fasade og om pønt. Og det er jo ikke det Norge vi kjenner fra før. Så det er synd at den utviklingen går den veien. Nei, for øvrig så vil jeg bare også nevne det at i morgen torsdag så har vi lesemøte i Oslo. Ja. For vi har jo da kommet ut med vårt 20-årsjubileums tidsskrift, bare at vi var et halvår forsinket omtrent. Og der kommer en del av skribentene i dette dokumentet som forteller litt om hva som betyr noe nå. Og en god del av vi som jobber i Dokument vil være til stede, og det er blant annet derfor jeg er på reisefot nå, som gjør at jeg har litt dårligere bilde- og lyskvalitet, som noen har påpekt, men det er bare sånn det er. Ok, så vi skal gå tilbake i tiden litt lenger enn dokuments eksistens, fordi at det er, jeg tror det var 15. februar, så var det jo 50-årsjubileum for rapporten som ble skrevet av Bratteli-regjeringen, når de skjønte at her er det en oljeindustri som er i ferd med å kunne endre det norske samfunnet for alltid. Den rapporten heter Petroleumsvirksomhetens plass i det norske samfunn. Mm. Og det er en veldig viktig rapport og melding fra staten, fordi at de hadde egentlig ganske klar forståelse for hva konsekvensene kom til å bli. De kom til å øke eksporten voldsomt. De skjønte at dette ville presse opp lønningene på industri på land, og at det også kanskje trolig ville medføre prisøkninger som igjen ville føre til at det kanskje ble dyrere på restauranter og hos frisører og så slike ting. Og dette var jo ikke noe store problemer for restauranter og frisører, de kunne bare sette opp prisene, fordi at hvis du hadde lyst til å gå ut og spise middag en dag, så kunne du ikke bare ta flyet til Polen, liksom. Mm. Og samme frisører, de bare satte opp pris på hva det kostet å klippe hår. Men uansett da, så bygde de jo opp etter hvert da, dette oljefondet. Men det som står, som er veldig spesifikt i denne rapporten fra myndighetene i 74, det er at de anbefalte at det man skulle bruke av oljefondet skulle brukes likt på å øke offentlige utgifter og innføre skattelette. Og her er det jo noe som mangler, Kent, i hva som er i oppgaven. Ja, her er det noe som mangler. Hva kan man si? Man lovte jo noe som var viktig for politikerne, det var å love at Norge skulle ikke forandre seg, denne flate strukturen. Vi skulle ikke bli et jålerike, vi skulle ikke bli et oljesjeikere, vi skulle bevare denne flate samfunnsstrukturen vi har, og vi skulle ikke ha liksom en adelskap og sånt noe. Ja, det er klart at jeg tror ikke egentlig at Bratteli og gjengen for 50 år siden forsto i hvilken grad hvor rik Norge ville bli. Nå så jeg akkurat at oljefondet hadde passert 17 billioner kroner, og de pengene de kommer altså aldri nordmenn til å se noe til. Det er jeg ganske sikker på. Skurken vil nok stikke av med alt sammen, og det også. Det sikrer jo selvfølgelig oss i bakgrunnen, men man hevder jo at man kan ikke bruke disse oljepengene, for da vil inflasjonen løpe løpsk og sånt, så pengene er egentlig verdiløse, og Gud vet hva det kommer til å sløse det bort på. Men det som er skummelt, det er jo det at oljepengene, de skulle, som du sier, sikre en bedre offentlig sektor, tryggere offentlig sektor, og den skulle selvfølgelig sørge for at nordmenn i mindre grad ble skadelidende av å bygge en større og tryggere offentlig sektor, og få lavere skatter og avgifter. Og det stikk motsatte skjedde. Egentlig burde vi jo vært som Saudi-Arabia. Vi burde hatt null skatt, vi burde ikke hatt bompenger, vi burde hatt gratis tannlege, vi burde hatt stimuli til forretningslivet om at du kan, hvis du starter bedrifter, så får du, slipper du skatter og avgifter og masse greier, og heia deg, og ansett så mange du kan. Og vi burde tiltrukket oss utenlandske investorer, og så videre, med rammebetingelser for næringslivet som ville vært veldig, veldig gunstig i forhold til konkurrentene våre, og i stedet for så skjedde igjen det stikk motsatte.
Og det eneste som egentlig har tjent på dette, det er jo et adelskap. Vi har fått et adelskap i Norge, som er veldig gode venner med kompisene sine, politikerne, på Arendalsuka. Kan ikke se hvem som er hvem lenger, som jeg pleier å si. Og så har det selvfølgelig gavnet offentlig sektor, som nå står for over 60% av norske BNP. Bruttonasjonalprodukt. Over 60%. Norge har desidert verdens største offentlig sektor. Og jeg pleier å si at en grunn til det, det er rett og slett at offentlig sektor er en måte å skjule den enorme arbeidsledigheten i Norge. Vi har en enorm arbeidsledighet i Norge, jeg vil tippe den er mellom 10-20%, men alt er kamuflert ved at folk går på universiteter, de er ansatt i offentlig sektor, det er massevis av sånne kamuflasjegreier for å sørge for at dette ikke syns, fordi politikken har, selv om Bratteli og disse ansvarlige Arbeiderpartipolitikerne på den tiden forsto hva som var i ferd med å skje, og hvor farlig dette kunne være for samfunnet vårt, så var ingen av de rådene ble hørt på, dessverre. Ingenting. Og her er vi nå, hvor vi skal leve av subsidier. Ja, ikke sant? Og det er jo det som han, kommentatoren i Stavanger Aftenblad, sier. Altså, er subsidier den nye olja? Og det er jo, fra Stavanger Aftenblad har jo skrevet en rekke kritiske, altså de er jo ikke en sånn klimafornekter eller noe sånt, de som skriver der. Og de har sine kjepphester. Hun ene er veldig glad i solenergi av en eller annen merkelig grunn, men alt det andre hun skriver er bare helt strålende. Og han her er jo en samfunnsøkonom da, som skriver som sånn gjestekommentator. Og han sier det rett ut, skal vi virkelig leve av subsidier? Og alle skjønner jo at det går jo bare ikke i lengden. Vi kan jo bare ta et eksempel da. Da Norge fant olje, så var det 22% av nordmenn som jobbet i landbasert industri, og nå er det nede i 7%. Og mesteparten av de 7% er jo da leverandører til oljeindustrien. Så annen industri er jo nesten ikke eksisterende. Nei, altså Norge... Jeg vet ikke. Norge har jo blitt systematisk avindustrialisert siden Gro tok over, og globalistene tok egentlig makta i Arbeiderpartiet, også i Høyre etter hvert. Hele Norge hadde jo hjørnesteinsbedrifter, og vi produserte ting, alt fra sykler til ski til og med klær. Og alt av disse hjørnesteinsbedriftene, de er borte. De er rasert av politikerne med vilje, som har sendt alt sammen til Kina og latt alt sammen bli flagget ut, fordi man vil ikke ha noe tollmur, og fordi man mener at globalismen, den vil gagne samfunnet vårt. Og det gjør den ikke. Dette er politikk som ikke virker etter hensikten, det er jo det som er problemet, men det vil ikke globalistene innse, og de vil ikke innrømme at de har tatt feil. Det eneste vi ser er at med en gang... Altså, de mener at tiden for liksom nasjonal konkurranse mellom nasjonene og konkurransesituasjonen mellom nasjoner og grenser og nasjonal politikk er over. Dette mener altså Arbeiderpartiet og Høyre. Men når vi så når covid kom, hva var det som skjedde da? Da stengte de grensa til Sverige på en uke, og da ble det nasjoner og grenser viktigere enn noensinne. Så de tyr på det når de trenger det, men de kan altså ikke innrømme at 30 år med avindustrialisering og globalisme i Norge, det har vært helt mislykka. Og det de lovte var at det skulle komme nye og digitale jobber til Norge. Det skulle ikke være lei deg fordi gummivarefabrikken din ville legges ned, fordi det ville komme nye og bedre jobber, så vi var bedre skikket å ta digitale jobber og sånt nå. Og det skjedde ikke. Det var bare fantasi. Fordi også de arbeidsplassene ble skipet ut. Og resultatet da, det ble selvfølgelig da at i stedet for slike hjørnesteinsbedrifter, så fikk vi hjørnesteins NAV. Nå er NAV-bedriftene de største i norske provinsen. Det er det. Og det er derfor jeg sier at jeg tror arbeidsledigheten i Norge ligger på mellom 10-20%. Det er en total katastrofe, men alt sammen blir skjult med trygdepenger og omstillingsordninger og ansettelser i det offentlige og talltriksing, rett og slett. Sånn at man ikke skal se hvilken katastrofe dette er. Og veien fremover er helt åpenbar. Det er mer offentlig sektor. Det er det. Og så sier man selvfølgelig at denne gangen så skal det komme nye jobber. Denne gangen skal klima, vi skal leve av å redde klima, sa jo Jonas Gahr Støre allerede i 2019, tror jeg det var. Vi skal leve av å redde klima, det er et berømt sitat han har. Og det er jo det man forsøker på.
Men det går ikke, fordi det er ikke lønnsomt. Og det er veldig bra at Stavanger Aftenblad tør å gjøre dette, fordi det er noe engang sånn at klimakrisen, den er, klimapolitikken og klimakrisen er basert da på menneskeskapt global oppvarming, og det er det ikke lov å diskutere. Det vil man ikke ha noe debatt om. Det burde man ha, for det er ikke vitenskapelig i det hele tatt, men man har altså ikke noe debatt om det. Men klimatiltakene, altså dette med å bygge vindmøller og bygge datasenter og bygge alt mulig rart av karbonlagring og alt sånt nå. Disse tiltakene, de er jo ikke basert på klimaforskning overhodet. De er basert på synsing og politisk ønskedrømmer. Og de er det lov å kritisere. De er det faktisk lov å diskutere om disse klimaløsningene virker, og det gjør de ikke. De gjør ikke det. Vindmøller virker ikke, karbonlagring virker ikke. Det er ingen grunn til å bekymre seg, Kent, for at NHO og LO, det står i den samme artikkelen i Aftenbladet, de har jo snakket om 30 000 nye batterijobber. Ja, det er vel ikke så veldig mange av de som har dukket opp enda. Rederiforbundet snakker om 52 000 havvindjobber. Ja, dem er vel ikke så lett å finne. Og Sintef, de har spådd 40 000 jobber innen karbonfangst og lagring, så lenge staten stiller med pengene. Vi skal liksom betale folk for å drive med bullshit. Det er egentlig det som vi kaller bullshit-jobber, da, i stor skala. Ja, og jeg har jo... Ja. Når man ser på tallmaterialet bak disse drømmene, så ser man at dette er bare fantasifostre, fordi hvilke forutsetninger har Norge for å lykkes i den internasjonale konkurransen på å bygge batterier? Null. Hvilke forutsetninger har karbonlagring for å bli lønnsomt og bli en stor industri i fremtiden, sånn som oljen? Null. Altså, det finnes ikke noe tallmateriale bak dette. Det finnes ikke noe sannsynliggjøring, altså noe realfaglig sannsynliggjøring, eller økonomifaglig sannsynliggjøring av at disse nye fantasifosterne, disse industrieventyrer man snakker om, faktisk vil fungere. Og det at staten skyter inn enorme mengder med penger til å begynne med, det gjør igjen at de lager ponzi-svindler, som er rett og slett at smarte forretningsfolk, de sier at nei, nå skal jeg starte med bedrift, jeg setter opp et AS-bedrift som heter Evighetsmaskinen AS, og så får jeg masse subsidier for å lage evighetsmaskinen min, så får jeg masse millioner, og så får vi stiger aksjekursene, da kommer investorer, og så blir det enda mer aksjekurser, og så blir det enda mer penger, og så blir det bonuser, og så blir det lønninger, og så blir det ansatte, og så ser det hele veldig, veldig, veldig ekte ut. Men det er altså bare en ponzi. Det er et pyramidespill. Ingenting annet. Det er alt Norge er inne i, altså historiens største pyramidespill, og historiens verste og farligste økonomiske bobleøkonomi, som får altså 2008-finansboblen til å se ut som en knusing av en sparegris. Altså. Folk aner ikke hva som er i ferd med å skje. På global basis. Særlig vestlige land vil jo rammes av dette, siden det er de som har omfavnet dette. Vi skal runde av da, men jeg har glemt å nevne navnet på han kommentatoren i Aftenbladet. Han heter Ole Kvadsheim og er samfunnsøkonom ved Norsk Oljemuseum, hvor jeg tidligere har jobbet, ikke i Oljemuseet, men i Bølgende Mois i en restaurant som ligger på Oljemuseet i Stavanger. Fantastisk flott museum. Ja, jeg har vært anbefales et besøk hvis man er i Stavanger. Jeg har vært og podcastet derfra. Veldig fint greier. Og igjen, det er... Altså, jeg skulle jo ønske i større grad at økonomer kommer på banen her, for vi ser at klimasaken handler altså ikke om vitenskap eller om miljø eller noe sånt. Og dette handler om penger. Ingenting om penger, makt og prestisje, det er det det handler om. Og jeg skulle ønske at flere økonomer kom på banen og sa at det vi holder på med nå, det er altså så grusomt farlig at nå er det på tide å få en debatt om det. Men foreløpig ønsker jo ikke de som tjener penger og makt og prestisje på dette at det skal bli noe debatt om dette. De vil at det skal vokse seg, denne boblen skal vokse så stor som mulig, så de rekker å ta ut bonusene sine og flykte til Cayman Island og le hele veien til banken. Så politikerne våre forstår ikke hvilket monster de har skapt nå, altså. Og det er kjempeskummelt.
Det er nok veldig skummelt, og det er jo det som er på en måte som jeg tenkte skulle være avslutningen i dag. Da. Det er jo avslutningen til Kvadsheim i denne artikkelen, hvor han da sammenligner havvind med oljeindustri, og da sier han at havvind er på mange måter motsatten til olje. For oljen, de skapte jo enorme summer i inntjening per arbeidsplass, og de skapte eksportinntekter og så videre. Mens havvind, de kan jo skape mange arbeidsplasser hvis bare staten betaler, som de egentlig sier rett ut. Men det blir jo lite eksportinntekter, og det blir store utgifter for staten. Så det der at havvind er den nye oljen, eller whatever, det er bare så totalt misforstått. Det viser bare hvor lite våre politikere kan om økonomi. Ja. Og det er nok også en del vanlige folk som ikke forstår økonomi så godt. Vi prøver å fokusere litt på det, men det, fordi at det er økonomi som avgjør livskvaliteten vår. Mm. Ikke, du blir ikke lykkeligere av å liksom bli rikere, men du slipper i hvert fall en del bekymringer hvis du slipper å tenke på om du har råd til å kjøpe mat til ungene neste uke, da, for å si det på den måten litt sånn røft. Og du begynner nok... Ja, det får være avslutning for i dag. Ja, det begynner nok å gå opp for politikerne at alle tall og data rundt vindkraft er fake. Alt som kommer fra av tall og data og inntjening og kroner og øre og strøm og alt sammen, alle tall som ligger rundt vindkraften er falske. Dette er reklame som kommer fra reklameavdelingene til vindkraftindustrien. Og alle disse tallene, det ble tatt for god fisk, uten diskusjon. Og så tror man på altså disse tallene og bygger politikk rundt det. Men vi ser jo nå at Hywind Scotland, det skulle da bli verdens første flytende havvindpark som har vært i drift i 5 år. Det skulle bli fantastisk, og det skulle tjene masse penger i over 10 år. Og nå er altså alle disse havvindmøllene, de er tauet inn til land for grov og stor reparasjon, hvis de noen gang kommer i drift igjen. Jeg er litt usikker på det. Sånn at vindkraftindustrien ljuger. Okay. De driver, altså dette, de skjønner altså ikke at dette er salgsfolk, dette er en salgsavdeling som kommer med PowerPoint-presentasjoner og tall som er falske og reklame. Okay. Og når du bygger politikk på det selgere sier, så kommersielle selgere sier, så er du ute på veldig, veldig gyngende grunn. Altså. Det er veldig skummelt, og havvind kommer til å skuffe voldsomt. Ja, det er jo omtrent som politikere er som de gamle gutta i den gangen Coca-Cola-reklamene var så populære, at du tar deg en cola, så får du plutselig masse muskler, og så kommer alle damene løpe etter deg, men virkeligheten er jo ikke slik. Jeg har drukket ganske mange cola igjen når jeg var guttunge, uten at det kom noen damer springende etter meg. Ja, det er trist. Nei, man må klare å skille på reklame og fakta, men det klarer altså ikke dagens politikere. De er noen ordentlige klodrianer og har ingen livserfaring eller noen som helst forsiktighet, og heller ingen evne til risikovurdering. Og de tror på alt de blir fortalt. Og som sagt, jeg har sagt flere ganger, så kan det også være at flere av disse politikerne blir betalt under bordet for å tro på dette, og det er kanskje det skummeleste av alt. Ja. Ja, det er jo en evig diskusjon som vi alltid kommer tilbake til. Er de dumme, onde eller korrupte? Uansett så går det galt for oss vanlige folk, da vi foraktelige. Men sånn er det bare, så det er alltid håp. Det er jo EU-valg i juni, og da kan dette her faktisk møte sitt endelikt. Fordi det er jo ganske stor sannsynlighet for at det skjer store endringer der i det valget. Og så kan jo Trump komme tilbake i USA, og da kommer den amerikanske klimagalskapen til å få en brutal stans. Brutal brastopp. Så vi må ikke gi opp. Neida, vi får bare fortsette å informere. Vi må ikke gi opp. Nei, vi må fortsette å informere. Det er alt vi kan gjøre. Ja. Det er på en måte vår jobb, og vi setter jo pris på alle dere som støtter oss via abonnement, eller vi trenger jo hjelp da, for å få til dette her, så det er også hyggelig hvis noen kan vipse oss noen kroner på 63 89 41, så har jeg feil tall, så får dere bare rette meg opp. Og så dele, snakke med folk og ikke mist mot da. Det gjør i hvert fall ikke vi, selv om vi snakker om mye triste ting egentlig, så man kan ikke miste motet, for det er alltid håp. Så da vil jeg bare avslutte med å takke Kent for at du stilte opp. Det var veldig hyggelig, Kent. Ja takk, bare hyggelig. Og takk til alt du ser. Og takk til teknikerne som valgte. Så, alt. Ja.
Så ha en riktig god onsdagskveld. Det blir Champions League på meg da, som vanlig. God aften.